Maria! Hei. Velkommen! Takk. Slå deg ned. Hvorfor du her? Det vel egentlig fordi at etter det har gått nesten masse ned i vekt, så blir man litt usikker på hva man vil. Riktig. Stil og klær og... Ja. Du har gått ned 70 kilo? Ja. Ja, hva det du sliter med? Føler jeg at det ikke er meg når jeg tar på klærne, for før visste jeg veldig hva jeg skal på meg, for å skjule det jeg ville skjule, og føle meg komfortabel. Og nå blir det bare feil, uansett hva jeg tar på. Riktig. Så du har kommet et stykke på vei, men du ikke helt der ennå. Nei. Men det det vi skal hjelpe deg med i dag. Ja. Jeg skal trille litt rundt, og så vil jeg ta en titt på deg i speilet. Jeg har egentlig alltid satt kort hår, og så sparer jeg en ut i bryllupet. Riktig. Ja. Og så vet jeg ikke hva jeg skal gjøre med det. Jeg har en liten masterplan, og da skal jeg få en av våre hårstylister som skal da utføre denne jobben i dag og sørge for at du fit for fight til bryllupet ditt. Og det Frida. Kan du komme med? Hei. Jeg elsker deg med det varme håret. Mm. Og det det jeg ser. Du har liksom begynt så vidt. Så et eller annet det som funker, men vi må skru opp temperaturen. Ja. Så du skal ikke være noe Pippi Langstrømperød, men du skal være langt rødere enn hva du nå. Men da med litt dypere i bunnen. Mm. Du klar, Frida? Veldig klar. Herlig! Da kjører vi på! Så bra, yes. Takk! Hei, sexy! Takk! Du, altså for en dag! Ja. Du ser som en helt annen person, men det ikke bare utsiden. Det noe inni her også som... hvordan oppleves dette her selv? Det har vært en kjempefin dag. Ja. Virkelig å få se gløden tilbake igjen. Riktig. Som jeg sa til deg, vi skrur opp temperaturen på håret. Ja, det merkes. Ja. Og resultatet helt slående, så jeg håper du tar det med deg hjemme, og så tør du å bruke litt tid på deg selv i hverdagen også. Ja, jeg skal gjøre det. Veldig bra. Prøv å stå litt på å prøve nye klær. Ja, det synes jeg. Og så tar vi litt opp på håret. Fortell hva du tenkte da du så antrekket første gangen. Jeg tenkte at den der hadde tenkt jeg skal gå i. Men det var sprekt. Det føltes ikke så rart når jeg tok den på, når alt annet var på plass. Hadde du valgt ut noe sånt i butikken selv? Nei, ikke det.